Nå har jeg to lenker i mitt dokument, og nå har jeg åpnet opp her Google Translate. Jeg synes dette er en artig tjeneste. Jeg har faktisk brukt den med en person på russisk, hvor jeg skrev norsk, og den andre kunne bare russisk, og det fungerte. Og her kan jeg altså bare skrive for eksempel grønn. Vær sikker på at jeg har norsk. Så kommer det automatisk opp green. Og så kan jeg til og med bruke lydikonet. Klikke på dette. Green. Green. Så dette er en fin måte for elevene å kunne øve på. Det er jo klart det er ikke alt som blir perfekt oversett på Google Translate, men dette er også å kunne vise til ressurser på nettet, og at vi gradvis begynner å bruke disse. Det er klart dette er hjelpemidler som elevene kan bruke resten av livet, og som sikkert blir bedre og bedre etter hvert som ikke årene går, men som månedene går. Så dette er ganske spennende. Og ikke minst så er det veldig fint at de kan sitte og øve hjemme sammen med foresatte, hvor den foresatte for eksempel skriver inn, og eleven skal si det, eller motsatt, at de har litt lek og litt gøy med å bruke Google Translate på denne måten. Så da er det for meg å bare klikke på toppen i browseren, klikke en gang, så blir alt merket. Jeg kan altså holde ned kontroll og klikke se. Jeg åpner opp igjen mitt Word-dokument, og så limer jeg inn her Google Translate, og så bare skriver jeg bak her Translate. Tre lenker har jeg nå.